tjene for med han da, så, så du må klatre over. Du skal ned på isiden, men ikke gå ikke takk for langt over. Forsiktig nå. Ja, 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 ja. Forsiktig, feil. Ja, sånn ja. Forsiktig. Bare kom med info. What you gonna do? You gonna hold your hands up there? Yeah. You're just gonna lay down like you just laying on your bed. Yeah. Okay. Night. Yeah. Just. Are you ready now? Yeah, wait a little bit. Okay. Are you playing here now? You must be strong for me. This is not your fault. Okay. We're gonna do this here. At least one of us sit on. If you do it. Ja, jo har jo sagt allerede at han er ikke det. Nei, jeg sliter med nakken. Jeg sliter med nakken. Men det er ikke noe tvang her. Du bestemmer selv. Men det er rett og slett, are you a man? Du har nå 30 sekunder fra nå. Bestemmer deg. Får ikke jeg se? Nei. Nei. Hva står du på meg? Jeg skal hoppe. Du skal bare legge deg frem. Så færre du utover. Uten bind, med bind på øynene. Ja, for et strikk. Oi, oi, oi! Da hold rett frem til han skal hoppe da! Count from 3, 2, 1. Nei. Får ikke jeg se? Nei. Du bare lener deg frem. Fuck, jævlig! 25 sekunder igjen! Fitt lenger på! Jeg skal gå helt i fokken! Vi gjør det! Du hopper ikke! Du bare legg deg fremover! 20 sekunder igjen! Kun to som viser jeg gjør det, det er bedre alle! 3, 2, 1. One. Go! Yeah. 15 sekunder igjen. Kom igjen! Helvete. Går det fremover sånn? Yeah. Ja. 3. Ikke hoppe eller hoppe, bare legge det fremover. 3, 2, 1. Ja, fy faen. 10 sekunder igjen. Det var bra. Kom igjen. 3, 2, 1. Hey! Heldigvis bra. Hva faen skulle ha skjedd da du?